Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter! The landlord's daughter! Hei, Britt! Hei, Britt! Britt Ekland, en ung utgave av Britt Ekland, har fått på seg et slags julebønnekostyme. Og herre min hatt, så flott du ser ut, Britt. Ja. Velkommen til The Mouse and the Donkey, altså, den lokale puben nede på hjørnet der hvor du bor. Og hva har vi I glassen I dag? Landlord's daughter! Landlord's daughter! Hva har du I glasset I dag, Tore? I dag drikker jeg neseblod og vodka. Den nok stram, tenker jeg. Ja, passer. Ganske mektig. Kjøstheim, hva har du I koppen? Jeg kører en kopp med husets rødvin. Ok, så litt, har ikke fått lønning enda? Nei. Jeg drikker en gin fizz. Det altså 4 centiliter gin, 1-2 tesker melis, og så det saften av en halv sitron cirka. Hey! Og litt fizz på toppen da. Ja, det drinken heter, skru av musikken. Drinken heter gin fizz, spørte jeg. Ok. Fissen er allerede fissen, inkorporert. Altså, altså, når du har gin og blander med melis og sitron, så blir det en fizz. Fizz, ok. Det ikke en ekstra ingrediens. Ok. Ok. Beklager. Det greit. Velkommen til radioresepsjonen, mine damer og herrer, og velkommen til torsdagen, som virkelig begynner nå. Nå klokka 7:07. Det nå det liksom ordentlig setter I gang. Tore Sagen, godt å ha deg tilbake. Tusen hjertelig takk for det. Mm, du var jo på datakurs I går. Ja, jeg var på datakurs. Jeg lærte et lydredigeringsprogram, men det kan jeg snakke mer om I spalten hva jeg har gjort I løpet av de siste 24 timene. Det veldig lurt å spare det. Men, det var for kongen å ha deg tilbake. Ja, det var helt kongen å være her. Altså. Ja, vi hadde jo Helga... her I går. Han var en, hva skal jeg si, han var ikke en verdig erstatter, men han var et menneske som vi kunne henvende oss til. Han jo litt sen I forhold til meg, og kanskje ikke reflektert på samme måte. Han jo en nordlending, og de tenker jo litt annerledes enn det vi søringer gjør. Han en helt annen type enn deg. Han hadde I hvert fall blant annet... noen referanser til Nord-Norge som jeg ikke helt forstår. Ja, det ødelegger litt, men, synes jeg. Men han ikke sånn sen at han har noen diagnoser nei, på det. Nei, ikke sånn. Det bare at du, Tore, såpass raskt. Jeg en kjappis. Ja, dette ikke noe verna bedrift NRK, selv om mange tror det, og NRK har jo også et rykte på seg for å være en verna bedrift, dessverre. Men det vi altså ikke. Vi en hjørnestedsbedrift. Det vi. En nasjons egen hjørnestedsbedrift. Norges største mediehus, som betalt og finansiert av dere som bruker oss, og dere gjør det. Vi sender bare skirår ut 2 ganger I året, og vips, så har du et kjempestort tema som går av seg selv. Prøv det. Det veldig, veldig kult. Bjarte Paul. Hei til deg. Det står bra til med deg også. Ja, I dag I toppform. Du det? Ja, kanskje. Ja, jeg vil nesten si, det føles I hvert fall inni kroppen min, som jeg on fire. Så vi får bare se om at... jeg kan få ødelagt sending på noe som helst vis. Ja. Jeg tror ikke det lov å si om seg selv at man on fire. Oh, nei, okay. Nå jeg on fire. Jeg tror det andre som må si okay. Påpeke, Bjørte, nå du on fire. Og helt til jeg sier det, så du ikke on fire. Det også show don't tell-prinsippet, at du kan heller vise at du on fire framfor å si det. Jeg ville aldri sagt at jeg on fire. Okay. Jeg vil bare ville si litt om hvordan jeg følte meg I dag. Så det, ja. Du kan si at du har mousse I håret, for eksempel. Ja, det jo strengt tatt gelé. Ok. Men... jeg hører du sier det gang på gang, men det ser ikke sånn ut. Okay. Nei. I dag så skal det skje veldig mye I sendingen vår. Vi skal få møte Bruno og Lars Dongerud Pålsnes. Ja, det korrekt. Du ja, det. Det stemmer. Og så skal vi ha selvfølgelig radioresepsjonens one-liner-spalte, som fast på torsdager. Mm. Og så skal vi også fortelle hvem som skal få lov til å være med på radioresepsjonens julesessions. Ja, hva julesessions? Å, herregud, takk for at du spurte om det. Julesessions, Tore, det en festsending med oss I radioresepsjonen og den fantastiske Marit Larsen og med orkester. Det altså musikk og lettbeint underholdning smeltet sammen I en herlig 2-timers pakke. Akkurat som nå, egentlig? Ja, men nå ikke Marit Larsen. Det ikke levende musikk, det som forskjellig. Det forskjellig. Og så, jeg har hørt rykter om at det kom kanskje noen overraskelsesgjester også. Ja, hold kjeft om det. Ja, okay, kjeft det julenissen du tenker på? Nei, det ikke helt det.
Nei, drit, ikke, ikke, ja. Nei, okay. Uansett da, så foregår dette neste onsdag, altså onsdag den 17. desember, og da nærmer det seg jul virkelig, og da det blir en julesessions av dette her. Og det mulig å være med på denne julesessions-seremonien, om man kan kalle det. Og da kan man gå inn på nettsiden vår, nrk.no/P3. Ja, eller bare nrkp3.no. Det går også an, og da kan man melde seg på, og da man med i en konkurranse om å bli trukket ut. Og dette har foregått nå i en ukes tid, og det mange som har meldt seg på allerede. Og vi skal plukke ut 10 stykker som skal få lov til å være med på P3 Sessions, og de kan også ta med seg en venn. Har vi plukket 10 stykker med en venn. Har vi plukket ut, eller skal de plukkes ut mens vi her i studio? Jeg har det på ark. Du har plukket ut allerede. Jeg har plukket ut 10 stykker, og det både gutter og jenter i forskjellige aldre. Men så skal vi senere på mandag og sånn plukke ut flere. Ja, 10 på mandag og 10 på tirsdag. Oh, ja, det er ikke for sent, å melde seg på. Nei. Det er 60 stykker til sammen, altså 30 blir plukket ut. De får ha med seg en venn. Er dette avansert? Nei, det er ikke så avansert. Ja. Litt avansert? Jeg kan ta med... Bitt litt avansert? Ja, bitt litt avansert, ok. Ja. Men da blir det julesessions fra Studio 19 med Steinar Sagen i midten. Det var lett veint. Ja, det var faktisk det. Det jo, du ligner på Knut Borge på så utrolig mange måter. Nei, jeg har ikke den medisterpølsa under haka som han har. Det... Så har du ikke alle jazz-referensene hans heller? Nei. Og så sier du ikke musisere når man skal spille musikk. Nei, men jeg har briller innimellom, og jeg har noen kilo for mye. Det hender du har en liten medisterpølse også under haka. Det hender. Det er like etter jul, eventuelt. Drit i det da, akkurat nå. Hvis du har en one-liner til oss, så send den til 1987, kodord resepsjon, som vanlig det, eller til rrkrøllalfa.nrk.no. Dette her Eva and the Heartmaker og Superhero. Dette er radioresepsjonen. Eva and the Heartmaker, superhero i radioresepsjonen på NRK P3, det torsdag, og hva har skjedd i løpet av de siste 24 timene? Det frist... Det veldig spennende på å høre hva Tora opplever. Ja, ikke så spennende. Nei, men det litt ordentlig å kunne fortelle noe annet enn nettopp det å ha sittet hjemme og spist pølser og potetmos og sett på DVD. Mm. For det har ikke jeg gjort, eller jeg har gjort det også, men... I går? Ikke pølse og potetmos, men jeg har sett på DVD. Det gjør jeg hver dag. Okay. Det en fast greie, det trenger jeg egentlig ikke å si. Nei. Men i tillegg så var jo ikke jeg her på sending i går. Okay. Og det var fordi jeg var på et kurs, et datakurs i regi av NRK kompetanseavdelingen. Og det gikk ut på at jeg lærte det profesjonelle redigeringssystemet Pro Tools, som man kan da redigere musikk og radio som man selv ønsker. Ja. Pro Tools, kan man så si. Ja, sånn oversatt til norsk blir det sånn verktøy for profesjonelle. Profesjonell. Jeg jo en profesjonell i dette faget. Du har ikke hatt et verktøy før? Jeg har manglet et godt verktøy, og nå har jeg endelig fått det. Vil man merke noe på radioresepsjons sendinger at du har fått dette kurset og dette verktøy? Kanskje på sikt. Altså, nå begynner jo læringsprosessen. Det akkurat som når man tar førekortet for bil, så har du fått førekortet og du har tatt alle kursene, men selve læringsprosessen begynner jo først når du får kjøpt deg en i din egen bil og fått førekort. Er det sånn at dere som bare kort innpå når det gjelder første biltur man tar alene, jeg har hørt at det sånn man husker veldig godt? Ja, jeg husker det kjempegodt. Da kjørte jeg over Setergårdskrysset her sørøst i Oslo. Og er vi sørøst i Oslo nå? Nei, men det er... Her i Oslo. Sørøst i Oslo. Ja. Og vinket til alle jeg så på min vei. Ja, man må passe nervøs også. Bortsett fra det, så har jeg fått lønning, og det jo viktig å få med seg. Til de av dere som jobber i staten, så har dere sannsynligvis fått lønning nå. Gratulerer med dagen. Det det jeg har å fortelle i hovedtrekkene. Halvskatt, eller? Halvskatt. Kult. Bjørte? Jeg husker ikke min første biltur, men jeg satt barnevakt i går. Fantastisk. Og for min nevø og niese. Hva får du for det? Ingenting. Bare den gleden av å få lov å være sammen med min nevø og niese. Det var satt på en litt ironisk måte, men det er som regel en fest det da. Så vi satt og spilte, jeg og min nevø satt på nettet, og så spilte et spill som han hadde funnet frem, som var sånn gratis spill på nettet, som var sånn drive-by-shooting-spill. Det har du kjørt. Gammel er han, nevøen? Han er egentlig litt for ung, så det var et at vi hadde spilt cirka en times tid, at min niese kom ned og fortalte at han egentlig ikke får lov å skyte med sånn skytespill. Men hos onkel Bjarte kan gjøre hva som helst. Ja, men han var ingen som hadde sagt noe til meg om det. Du får ikke betalt allikevel. Nei, ikke sant. Så jeg synes jo det var litt ille, for han likte jo veldig godt å kjøre over veikryss og kjøre over folk, og det kunne han også gjøre. Det var et fascinerende spill. Så jeg prøvde, etter at han hadde fått forbud mot å spille dette spillet, og så introduserer han for hangglider-spillet vårt. Det slo ikke han i det hele tatt. Vi har et eget hangglider-spill, hvis du bare nevner det. Så går du inn på nettsiden, hvor du kan prøve vårt nye hangglider-spill. Men
men viser du han porno også? For det finnes jo porno på internett. Nei, jeg følte mer, i går var det han som introduserte meg for internett og disse spillene der, så det var ikke min tur i går. Du kan jo vise han dine favorittpornosider neste gang du der, da. Ja, det jeg vet ikke om jeg skal gjøre det. Nei, du vil ha det for deg selv, ja. Så det ikke blir så mye trafikk på serveren. Så ikke det, plutselig er serveren nede. Ja, nei, nå har jeg lært for nevøen min og alle vennene hans hvilke pornosider jeg skal gå på. Hele barnet. Nei, men ja, det går an å vente litt med porno. Mm. Men interessant, de spiste faktisk potetstappe og pølse til middag i går. Ikke så overraskende. Jeg synes ikke det er så spesielt eller interessant det i utgangspunktet. Jeg er sikker på at vi er så sammekjørte at hvis vi hadde menstruert, så hadde vi menstruert samtidig. Antageligvis. Sannsynligvis. Ja, takk for historien, Bjørte. Kjempegøy og kult. Jeg kan ikke huske noe spesielt som jeg gjorde i går. Jeg spilte litt dataspill og spiste bolognese og leste litt teori til førekortet da, selvfølgelig. Hva leste du om i går? I går, jeg fortsatt litt på forbikjøring og sånn, sånn triks og tips innen forbikjøring. Jeg sier du at du henger etter i klassen nå, eller at du holder på med det? Det er ikke noe klasse. Altså, man gjør man på egen hånd. Okay. Har du kommet til vitsetegningen Hvor tok vegen vegen? Hvor du ser en karikatur av en menneske som har kjørt da til høyre, mens veien går til venstre? Nei, den vitsetegningen er ikke i boken, og jeg har lett etter den, for du har snakket så mye om den morsomme vitsen Hvor tok vegen vegen, bildevitsen. Mm. Men den er ikke i boka. Du skal tegne det selv inn i boka. Det går an å gjøre. Har du kommet til illustrasjonsfoto Jaså, er du bleik? Som kommer fra en som sitter i baksetet til en som kjører i fartsgrensen? Det er noe senere, kanskje. Ja, nei, jeg tror jeg har lest boka nå en hel gang, altså. Alle de vitsene er fjernet. De tar vekk vitsene, for det å kjøre bil, det ikke noen vits, det veldig alvorlig. Ja. Og du kjører rundt i en drapsmaskin, vet du. Det det du gjør. Mm. Hva var den hette, den der det fugle skremselet som du ikke måtte kjøre på mørkekjøringen? Sugmenn. Sugmenn, ja. Jeg skal spørre trafikklæreren min, Lise, neste gang jeg møter henne, hvorfor sugmenn heter sugmenn. Mm. Hei, Lise. Hei, Lise. Hei. Hun hører på radio igjen, så det ingen som hører ikke det. Dette her Pet Shop Boys og It's a Sin her hos oss. Jeg ser at det strømmer inn med gode one-linere, dårlige one-linere, og one-linere helt midt på treet. Men fortsett da å sende inn til 1987, kodord resepsjon, eller rrkrøllalfa.nrk.no. Hører du på P3? Mathias Telles med Hello! Så enkelt kan det gjøres, og ja, og det er jo, altså det enkle er ofte det beste, er det ikke det? Jo, absolutt, og så husker jeg også, en av våre helter, Lionel Richie, hadde jo også en fantastisk slager som het Hello, ja. Som var en landeplage for noen år siden, det var en ballade. Det var verdensplage, det var ikke det? Det var rett og slett. Ja, i motsetning til landet, ja. Ja, altså det var i hvert fall Europa og Amerika plage. Ilandsplage. Ilandsplage. Jeg tror ikke det var en ulandsplage. Det er bare ren gjetting fra min side. Ja, men han, du vet jo, han har jo røtter i uland, Lionel Richie. Han er jo opprinnelig fra Afrika. Eller, altså, ikke hans... akkurat han, kanskje, men... Nei, men forfedrene hans kommer vel mest sannsynlig fra Afrika. Mm, sannsynlig. I hvert fall noen av de. Er han en blandingsrase, vil du si? Altså en hybrid? En hybrid er han ikke. Nei. Han er ikke det, nei. Nei, jeg vet ikke jeg. Dette burde vi selvfølgelig ha sjekket opp på Wikipedia. Han er ikke den bruneste jeg har sett. Det er han ikke. Nei, han er ikke det. Men noe afrikansk blod pumper det nok rundt i årene til Lionel Richie. Det er jeg ganske sikker på. Marti Ahtisaari har vunnet Nobels fredspris, eller han fikk den i går. Gratulatore til Marti, og i den forbindelse så har jeg laget en sang i Singer-Songwriter-posten som vi skal ha helt på slutten av sendingen. Post. Ikke? Så det gleder dere til det? Jeg gleder meg veldig til det. Jeg har hørt Steinar øve litt grann, jeg vender meg nå direkte til lytterne. Mm. Han har øvd litt grann tidligere i dag, og der er refrenget der, er ganske catchy. Ja, du har laget noe litt annerledes enn det du pleier å gjøre, for du har en fast oppskrift, fordi du er litt usikker når det kommer til det å lage musikk selv. Mm. Men nå synes jeg du har liksom trøkket til og ikke vært redd for å prøve noe nytt. Ja, ikke sant? Jeg har eksperimentert litt. Mm. Jeg har bare puttet fingrene mine på planka og dro hånda med den andre hånda da, over strengene. Og så kom en sånn kul lyd som jeg prøver da å dyrke. Jeg prøver å dyrke den ene kule, den lille mini-riffet. Det er veldig sårt å neppe i dag. Og det handler om fredsprisvinneren også. Husk det at når du spiller gitar, så er venstre hånda di, hvis du er høyrehendt da, så er venstre hånda di, det er håndverkeren, mens høyre hånda di, det er det som er kunstneren. Åja, fant du på det, eller har du hørt det? Jeg kan godt si at jeg fant det på, men jeg har hørt det. Okay. Men jeg husker ikke helt av hvem. Men var det du sa at jeg lignet litt på når jeg lagde musikk? Knut Borge. Knut Borge var det ikke.
Nei, du hadde en, jo, når jeg hørte bruddstykker av øvingen i bakgrunnen tidligere i dag, ja. Så synes jeg det lignet litt på Syd Barrett, ja. Han fra Pink Floyd, tidlig Pink Floyd. Han lagde veldig rar og skizofren musikk, fordi han var det selv. Han var det, og han trakk seg vel stille rolig tilbake, og ja, nå er han død. Det. Ja, nå er han død. Ja, han er det, han, senere årene så puttla han vel stort sett mest hjemme i hagen sin. Ja, puttla, ja. Han, det, men han dyrka og luka, men det skjedde ikke noe med hagen. Nei. Så det var det som da man skjønte at nå syd, han veldig syk nå. Ja, man går på veggen når man luker og luker og luker, og så blir ikke ugresset borte likevel. Nei, ikke sant? Uff, ja, ja. Så det bare å glede seg til Singer som går til posten, og så det veldig mye kule one-linere som kommer inn i dag. Ikke si posten. Og det mange som finner på selv, og det setter vi veldig stor pris på. Ja, det virker veldig hjemmelaget nå, og det litt sånn som hjemmelaget spagetti for eksempel. Mm. Det ser litt rarere ut, men det smaker mye bedre. Ok, så... Rarere ut enn hva? En vanlig spagetti, altså maskinlaget spagetti, oh, ja, sånn, håndrullet spagetti, ja. Ser veldig rart ut, ja. Men smaker mye bedre. Ikke sant? Det sånn som de sier i Hakkebakkeskogen også. Altså stjålet, hvis man stjeler pepperkaker, så smaker det dritt. Mm. Hvis du kjøper det, så ja, er det gode. Men det så fremt du vet at det stjålet. Ja. Hvis ikke, så smaker det helt likt. Ja, men hele poenget at det alt for mye pepper i de som de stjeler, så tror de at det for grunn av det stjålet. Skal det ikke være pepper i pepperkaker i det hele tatt, så vidt jeg har Nei, det bare bitt litt grann. Det er det. Ja, idioten i Hakkebakkeskogen har gitt. Dette her Blur og Song 2 hos oss i radioresepsjonen. 1987 kodord resepsjon hvis du har en one-liner liggende. Nå kan du begynne. T3 radioresepsjonen. Korporal Lars Dongeri Oppholdsnes i dag 36 år gammel, uføretrygdet og bor i en kommunal leilighet på Tveita i Oslo, sammen med hamsteren Ruger og en flaske med billig konjakk. Korporal Dongeri Oppholdsnes tjenestegjorde i den norske Unifil-styrken i Libanon fra 1989 til 1991. Det var eventyrlysten og spenningen som ledet Dongeri Oppholdsnes til FN-tjeneste. Men i dag sitter han igjen overvektig med tunge posttraumatiske lidelser og kjærlighetssorg. Det var en varm sommernatt, så Fenrik Hoff og Dingstad og jeg var på patrulje i en forstad til Beirut. Og så driver vi og sniker oss fra gatehjørne til gatehjørne, da. Og så i det vi huker oss ned bak en lastebil for å ta en slurk med vann, så skjer det. Vi blir truffet av kraftig artilleri, og Dingstad blir truffet. Beina hans blir rivet av hofta, og blod bare fosser ut av såret på henne. Og jeg skriker ut i natta, så kaster jeg meg over den. Hva skjer da? Jeg våkner. Så alt var bare en drøm? Nei, det var det ikke. Eller jo, det var det. Korporal Lars Dongeri Oppholdsnes hadde ofte vonde drømmer mens han tjenestegjorde i Libanon. Han hevde selv at mye av årsaken var at forsvaret nektet han å ta med seg sin personlige Hastens dobbeltmadrass fra Norge. Han måtte dermed ligge på vanlig skumgummimadrass under hele tjenesten, bortsett fra høsten 1990 da de pusset opp den norske leiren. Da bodde Oppholdsnes på Ritz Beirut sammen med en hore han hadde et godt øye til. En natt så våkna jeg at jeg hadde pisset i senga. På brakka eller på Ritz? Og på brakka. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg orket ikke å gå på do, rett og slett. Orket det ikke. Men var det ikke ekkelt å våkne om morgenen i sitt eget urin? Nei, da tørket jeg opp i løpet av natta. Altså. Det var ikke ekkelt det. Brakka til Lars Dongeri Oppholdsnes var den eneste i den norske leiren som ikke hadde toalett i samme bygning. Det betydde at Oppholdsnes måtte ta på seg sko for å komme seg til toalettet som lå vegg i vegg. Som en stille protest fortsatte han å vete sin egen seng natt etter natt. Til slutt begynte medsoldatene hans å klage på stanken. Hva gjorde leirkommandanten med problemet? Han sa at ingen tok skava å gå 20-30 meter i do, selv om natta, sa han da. Hva gjorde du da? Jeg fortsatte min stille protest, ja. Hva gjorde leirkommandanten da?
Han ga meg kateter. Så da ble du fornøyd? Jeg synes det var veldig nedverdigende, så jeg bare fortsatte å tisse i senga. Gjorde du det fordi det var litt godt også? Nei, det gjorde jeg ikke. Eller jo, jeg gjorde det. I tillegg til søksmålet mot det norske forsvaret, hvor Oppholdsnes har fremsatt et krav på 155 millioner kroner, har han klaget inn den norske leirkommandanten til den internasjonale domstolen i Haag for brudd på menneskerettighetene. Saken er fortsatt under behandling. Hvordan sover du nå om dagen? Veldig bra! Dette er P3. Skambangt var det med Malin i radioresepsjonen på NRK P3 med Bjørte Storis og Steinis. Vi er klare for radioresepsjonens one-liner-spalte. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjonens one-liner-spalte. Takk for det. Ja, da er vi vel klare, og veldig mye gøy har kommet inn. Det er mange som debuterer i dag, har de pratet oss både på sms og på e-post. Så det er veldig hyggelig. Kanskje vi skal begynne med en debutliner? Ja, det kan vi helt sikkert gjøre. Ja, det er en fyr som heter Espen, som er sexylubben fruktbilsjåfør. Hei Espen. Det er ironisk at han kjører rundt med frukt og er sexylubben. Ja, det henger jo ikke på greip. Men det er jo typisk det at de feiteste spiser den mest slankende maten. Typisk det. Jeg drikker alltid Cola Light, for eksempel. Ikke sant? Ja. Rart med det, jeg skjønner ikke det greiene her. Men samme av det, debutløgnet her altså, det er selvfølgelig en groven, for det er det letteste å finne på. Og Espen skriver her, hvilke lastebiler liker damer best? Vet ikke. Nei, jeg aner ikke. De med størst lem. Velkommen til OneLine-klubben, Espen. Ja, du har mye å lære, men dette her var altså helt greit. Morsomt. Jeg skal ta en som kommer fra Herman og Reidars vitsefabrikk. Hei, Herman. Hei, og Reidar. Reidar. Hva slags galgenhumor er vanligst blant kreftsyke ut etter en type galgenhumor her altså? For de har det, eller? Ja, de har en helt spesiell galgenhumor. Ok, får høre. Celleironi! Nei! Nei! Ikke halvgæren i det hele tatt, og definitivt hjemmelaget. Ja, det kom, ja. Det var fint. Jeg er sikker på at våre venner med kreft som hører på også synes den var skikkelig gøy. Altså, hvis en av to får eller har kreft, så må jo noen med kreft synes den er gøy. Ja, det er enig i det. Her kommer det inn fra Børnens setline. Børnerens, altså børn med bil. Ja, riktig. Spinner, eller? Ja. Børneren. Børnerens setterleineri og sønn. Hvilken hund er best å ha i snøskred? Ja, uenig at det er bra å ha hund i snøskred. Nei, så feil. Hvilken bil er best å ha i snøskred? Ja, nå kommer det hund, tror jeg. Ja, da kommer det hund. Så feil. Hvilken bil er best å ha i snøskred? Ja, dåsen ikke det. Ja. Revete, litt revete i dag. Ja, litt revete. Skal jeg si det? Ja, det er jo hele poenget det. Sab Bernhards hund. Se hva sa du nå. Sab Bernhards hund. Jeg synes det var ganske morsom. Ja, den var litt, kanskje litt veldig innviklet, men vi skal ikke kommentere alle. Nei. Jeg har lyst til å ta den her fra Øystein Prøystein. Hei, Øystein. Og han kommer ikke fra noe one-liner... uavhengig shit. Ja, uavhengig verksted. Hvilken superhelt finner du oftest i sirkusmanesjen? Nice. Akrobatman. Akrobatman. Jeg kan ta en naturlig oppfølger her. Ja, og den, jeg skal se, nå snurrer du rundt. Skal vi se. Det er ikke den her? Nei. Nå er det altså Bjørte som scroller på Tores maskin, og det sier seg selv. Jeg kommer ikke til å ta noe one-liner nå. Det får du ta selv hvis du skal scrolle på min maskin. Ok, unnskyld. Skal vi videre da? Ja, da skal jeg ta en her. Der var han, ja. Unnskyld. Vil du ta en, Tore? Nei, jeg vil ikke ta den. Jeg skal ta en, ok, samme sjanger da. Hvilken superhelt finner du oftest i... Ja, det var den du tok nå, ja. Ok, unnskyld. Det ble helt feil. Jeg klemmer litt øret og venter, jeg. Det var veldig revet gjort. Det var veldig dumt om jeg heter. Jeg tar en imens. Ja, gjør det, du. Ja. Jeg er fra Electric Kenneth. Hei, Electric Kenneth. Og han skriver, hørt om elektrikeren som var sykemeldt med forstoppelse. Nei. Ikke hørt om det. Noen tilfeller av elektriker som har vært sykemeldt med forstoppelse. Nei, han fikk ikke kabla. Jeg visste ikke at kabling, eller et kabel kunne brukes som et verb. Det var ikke jeg klar over. Jeg er klar nå. Her kommer det inn fra JHS. Hva er den beste hunden til å spille fotball? Eller hvilken hund er best til å spille fotball? Hun har du begynt å si hund? Ja, det er dialekt dette her. Jeg leser det som står i tekstmeldingen. Hvilken hund er best til å spille fotball? Ja. Eller hund? Hund. Målsetteren.
Jeg merker at jeg hadde settervitser som min favoritt for en ukes tid siden. Og det har gått over også. Jeg har lagt det litt fra meg selv. Åh, så dumt. Har du på høyden nå? Ja, jeg på høyden enda, ikke det? Jeg kan ta en her fra Svakstrømstig i Bodø. Han jobber da med Svakstrøm mest sannsynlig. Ok. Han skriver, hvilken kake er de mest familiære? Altså, snakker vi, hvilken kake er de mest familiære? Skal jeg se, sjokoladekake? Nei, feil. Det er de med brutterdeig. De er de mest familiære kakene. Familiar, altså. Er det din tur, Steiner? Ja, det er vel egentlig det. Ja. Og det er en her fra en anonym, dessverre. Skriv navn og verksted, alder og kjønn, hvis det er tvil om det. Hvis du independent, så kan du skrive I, for eksempel. Ja. Hvordan kommer sinnattagen seg på jobb nå om vinteren? Rart spørsmål. Jeg tror du var på jobb hele tiden, 24-7. Ja. Fast ansatt. Ja, du kan godt få en trommehjul for den, altså. Men nei, sinnattagen, selv om han fast ansatt, så er det ikke sånn han kommer seg på jobb. Men... Kan ikke du si det? Han kommer med Vigeland-sparken! Jeg skal ta en egg fra Lille Satan One-liner og krumkakeverksted. Hei til dere, gerninger. Hvilken hule er ubeboelig? Ah, jeg kan nesten ingen huler. Ja! Jeg leste den, så... Jeg... Og du leste den? Jeg leste den. Ja, ja, da sa han. Nå er det pause. Det er pause. Musikalsk avbrekk i radioresepsjonen før vi går løs på nok en bunke med one-linere. Dette her er Coldplay og Jay-Z med Lost. Akkurat nå. Hører du på P3? Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjonens one-linerspalte. Ja, det kommer inn veldig mye nå. Det er nesten som vi får liksom ikke rukket å lese dem alle en gang, dessverre. Men vi klarer altså å finne noen som er verdige. Jeg vil gjerne starte andre del av one-liner-spalten, uke 50. Og det er en one-liner som kommer fra Norun. Hei, Norun. Hei. Hun skriver på nynorsk, og jeg kommer til å lese på nynorsk, for det er man pliktig til når det kommer korrespondanse på nynorsk, så man svarer på nynorsk, og dette er jo på en måte mitt svar. Hva sier damen Albarn når han kutter seg i fingeren? Er det noen som vet hva han sier? Nei, jeg vet ikke hva han sier. Jeg blør! For han... Ja, nettopp, ja. Det blir et annet språk da, men... Et annet språk? Blør, jeg sier ikke blør der de kom fra. Nei, men jeg tror folk forstår meningen. Ja, folk, jeg tror faktisk 10% lo når de hørte denne vitsen. Ja. Da skal jeg ta en som jeg synes var litt fiffig her, altså. Ja. Det er fra Brunar. Hei, Brunar. Hei, Brunar. Og Brunar skriver her i en e-post, hvor bør du dra hvis du havner på skråplanet? Nei, det vet jeg ikke. Jeg vet ikke. Lovisenberg Diagonale sykehus. Ja, den er fin. Det skal jo være diakonal, diakon sykehus, eller noe sånt. Ikke sant? Ja, ja, ja. Ikke så godt å vite hva det er, heller. Nei, nei. Dore, nei, Bjørte. Det er meg nok, skyld meg. Den kommer fra en anonym. Hvordan får kona til å skrike mens du har sex? Ja, dette er en litt sånn... Ja, men det er en... Den er utroskapsleiner, det er greit. Ja, utroskapsleiner, ja. Ok, da har jeg fått litt hint. Det er bra. Ring og fortell hva du holder på med. Nå tok det seg litt opp. Ja, det er mye morsommere. Ja, nå er det gøyere, altså. Hvorfor jeg er det? Jeg skal ta en one-liner her som kommer. Jeg skal finne den riktige one-lineren. Nå scroller to. Jeg scroller på egen regning, ja. Da, og det er lov. Åh, er det klar? Åh. Ja, fantastisk. Jeg kan ta hjem. Kom igjen, Tore, ta i vei. Det er fra Mongo Brygg og one-liners. Er det noen som vet hva man kaller en tøff meteorolog? Nei. Nei, en kuling. Åh! Ok, ja, ja. Den var hjemmelaget for deg. På vei ned igjen for meg, for min del. Jeg er helt enig i det. Den var ikke så bra, den. Jeg tar den her fra Bikes & Boards, One-Liner-verksted, grunnlagt i oppgjørets time. Det er Rune som er ansvarlig for den her, naturligvis. Han skriver her, vi fant på denne One-Lineren i sommer, men da var den upassende. Men her kommer han altså. Hvem ringer nissen når nesa til Rudolf ikke lyser? Vi har en egen fyr for det, faktisk. Pass. Nei, ikke pass. Vattnissen!
ja, jo, ja, ja, ikke sant? De har nisser til alt, ikke sant? De har snekkernissen, rørleggernissen, fjøsnissen, ikke sant? Vattnissen. Jeg tror det meg nå. Ja, ok. Denne kommer fra Christian von Humor. Hva Det et veldig lovende navn, da. Ja. Høyforventninger nå. Hva alkoholikernes yndlingsshow? Har det et yndlingsshow som... Altså, det rart å generalisere en gruppe. Ja, med alkoholshow. Whiskey on Ice! Ja! Ja! Jeg var sikker på det var den hvor det går på... Nei, jeg tenkte på det hvor det går på rulleskøyter. Hva heter det? Whiskey on Roller Skates. Ja. Nei, det var ikke det jeg tenkte på. Jeg tenkte på Cats, jeg tror jeg tenkte på. Hvorfor det? Nei, for jeg synes det et bra show. Cats on Ice? Nei, ikke Cats on Ice. Og du bare, bare du har litt... Altså, det ikke noe som sagt at... Cats har gått i mange år. Ja. Så det det litt typisk alkoholikere å like Cats, synes jeg da. Jeg skal ta en her som litt feil, og det bare... Hvorfor tar du feil når det så mange bra? Fordi den kunne egentlig vært morsom hvis den hadde vært riktig. Ok, kult. Og det fra Robert, og han skriver altså, «Hurra, jeg greide å lage en selv, ble best på svensk», skriver Robert. Hei, Robert. Og vitsen altså... Jeg lov det, at du skriver på svensk. «Hverfor kriga i Irak når man kan ta Afghanistan?» altså, i stan, som da i stedet. I stedet, er det ikke det? Jeg tror jeg tar 20 Barkley. Da forresten, gi meg 20 Lucky Strike i stan. 20 Lucky Strike i stan, det et land jeg ikke vil besøke. Du, jeg må ta en her fra Cecilie Tisilie. Hei, sånn. Cecilie Tisilie altså, fikk dere med det? Morsomt. Ja, jeg skjønte det ikke. Ja. Nei, han, eller hun, unnskyld, hun skriver her, en gammel, men fortsatt morsom liner. Ok, jeg hadde ikke hørt om den før. Ok. Hørt om skjelettet som kom inn på en bar. Nei. Han bestilte en viske og en gullklutt. Har det gått tvers igjennom igjen? Ja, det går tvers igjennom. Ja, nettopp. Det var ikke magesekk og... Nå har jeg en konge one-liner her. En av de beste i dag, synes jeg. Den kommer fra Mats, født i klorbad. Hvem den mest kverulerende superhelten? Det vet jeg ikke. Det ikke det Batman? Jo! Det Batman! tok du ikke den i sted? Nei. Nei, du tenkte på akkurat Batman du nå, tror jeg. Jeg blander Batman igjen nå. Ja. Vi skal snart ha nyheter i P3, i denne kanalen altså, og etter det så vi tilbake igjen med flere onlinere, og mye annet snask også. Dette P3. The Killers med Human i radioresepsjonen på NRK P3. Skipperen sitter her, hei til dere, og matrosen sitter der. Hei til. De dere. Hei til dere. Snakk direkte litt om. Hei til dere. Ja, og Galjonsbyggeren sitter også her. Hei til dere. Ja. Kult. Kult. Vi skal holde på frem til klokka blir 12, og det 54 minutter til, nesten. Og det er bra. Det 54 gode minutter, tror jeg. Ja. Definitivt. Definitivt. Vi holder på med radioresepsjonens one-liner-spalte. Det går altså ut på at du som lytter kan sende en vits hit i radioprogrammet, og så leser vi vitsen, og så legger vi på en trommeroll for å gjøre det enda morsommere enn allerede er. Ja, for det understreker liksom morsomheten i vitsen. Det skal jeg love deg, min mann. Ja. Men litt senere i sendingen så skal vi også offentliggjøre navnet til noen av dere som skal få bli med på julesessions. Fortell litt om julesessions, Bjørte. Ja, det da at vi i radioresepsjonen skal ha en vanlig live radioresepsjon, bare det at vi skal levende musikk i stedet for å spille plater, så Marit Larsen kommer, og kanskje noen til, og så i tillegg så skal vi også, ja, eller kanskje ikke noen til. Jeg bare sier kanskje nå. Ja, men Marit Larsen kommer. Er det i samme sendetidspunkt som vi pleier? Nei, det er veldig spesielt, for dette blir på kveld, det kommer jeg til nå, men takk for at du minnte meg på det. Dette blir på kveldstid. På onsdag 17. Klokken 18. Til 20. Og så er det da det som også er spesielt, det at i stedet for at vi bare har lyttere som hører på, så kommer det også lyttere som blir med i studio. Det bare noen veldig få. Veldig få, ja. For det ikke plass til så mange i det studio vi skal være i, Studio 19. Studio 19, litt rart at de ikke kunne valgt store studio og like greit, for det plass til dritmange. Ja. Men sånn altså reglene her i NRK. Er man på P3, så velger man en litt mindre studio. Men i forbindelse med dette så er det en konkurranse, og det går ut på å ta med en ting til fattighuset, altså noe som fattighuset trenger, for de som går på fattighuset, de jo da fattige, og de har kanskje ikke så mye til jul, og derfor så skal man gjøre dette for at det skal være litt hyggelig også. Ja, så du tar med altså rett og slett en presang, en kaller det gjerne en julepresang, pakk den gjerne inn, og tar den med til julesessions, og så legger vi den under et tre, og så leverer vi det til fattighuset. Vi legger den vel under oss tre? Hvor er trommene når du trenger dem? Et øyeblikk, ja. Skal vi se. Så det kan jo være hva som helst. Det kan gjerne være kinobilletter. Det kan være... Ikke foreslå kinobilletter, for det ganske mange som har... Som har sagt det, ja. Okay. Så går det så mye dårlig i romhjulet. En kul stol, da.
Bjørte, ikke gi eksempler, for da kommer det masse sånn. Jeg har en pinnestol, og fattige trenger nødvendigvis ikke flere stoler. Stoler har du nok av. Ikke foreslå mer ting. Snus, altså, finn på selv, og tenk dere selv hva fattige da kanskje trenger. Hva med tønne? Ikke foreslå! Ikke lov å tønne med bukseseler, det kunne du ha. Det er altså, det er for meg måte på å være fattig. Blir det å gnide inn, eller? Det blir å gnide litt inn, tror jeg. Men kanskje nå... Hvis du fattig og har selvironi, så det en morsom gave. Ja, men det jævlig kaldt nå, og en tønne isolerer ikke noe særlig mer enn akkurat minimum, altså. For en gang skyld så prøvde vi å være litt hyggelig, og så måtte du forsimple det, Tore, og si at fattig skal gå med tønner med bukseseler på. Altså, fattig har klær. Ja, men ikke så klær. Mye klær som rikfolk har. Nei, men gå inn på nrkp3.no, eller .no, og så kan du lese mer om konkurransen der. Vi skal trekke ut 10 heldige vinnere som får ha med seg en kompanjong til P3 Sessions, julesessions, onsdag 17. desember. Det lov å ha med kjæreste og sånt, eller må det være kompanjong? En kjæreste kan være en kompanjong. Ja, riktig, en livets kompanjong. Og så det Singer Songwriter I dag også. Jeg har laget en sang om fredsprisvinneren. Jeg tenkte kanskje den skulle hete Marti Farti, men så gikk jeg bort fra det, fordi den... Jeg gikk bort fra det, fordi det ikke en sånn sang. Nei. Nei, det mer... Ja, litt, ikke ballade, eller jeg vet ikke helt hva det en, kanskje en ny sjanger. Har du fått med noe om at... For jeg var ikke klar over at han Marti Artisari var såpass kontroversiell, ja. Som han visste at det noen som mener at han har ikke bare skapet fred, men han har også skapt krig og konflikter. Tenker du på Serbia og Kosovo og sånn? Selvfølgelig, Stenas, tenker på det. Ja, for jeg tror Kosovo... Altså, Kosovo veldig glad for Marti, men så tror ikke jeg Serbia like glad for Marti. Serberne jo aldri fornøyd med noen ting eller annet. De bare syter og klager. Det sant. Veldig vanskelig å tilfredsstille. Ja, det det. Vi skal høre Madcon. Dette Leia. You the first thing I choose, but the last thing I need. Girl, I'm stuck on you. Dette radioresepsjonen på P3. Yeah! Hvor Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Du, der, nå kommer det til å være et skyhøyt nivå på online-lærerne. Det veldig mye kult som har kommet inn. Og det noen av dere som har lyst til å begynne? Ja, jeg begynner med en fra Tande T. Hei. Hva kaller kannibalene paiene sine? Paiene sine? Hva kaller, for det er menneskepaier, dette. Ja, det er det. Ja. Med menneskekjøtt i. Nei, jeg vet ikke. Humanitærter. Ja. Yes! Kannibalgreier, ja. Ja, det kult, det. Ja, det kult, det. Jeg kan ta en her fra Wingmaster. Hei, Wingmaster. Hvilken superhelt det som aldri får seg noe? Det noen som vet det? Nei. Sully Batman. Det det Batman-vitsen, altså. Jeg har hørt Batman-vitsen. Det veldig gøy. Det en Batman-trend, vitsetrend i radiosprosjonen i dag. Batman, altså, som også kalles. Ja, men vi må nok kalle han Batman I dag. Ja, men ellers så funker det ikke. Jeg skal ta en her fra møbelsnekker Hans Petter. Hei, sånn. Hei. Hva bestiller bøddelen når han/hun går på restaurant? For det kan være en kvinnelig bøddel også. Ja, man vet jo aldri, for de har jo gjerne hett over hodet og så videre. Vil jo ikke tilkjenne i seg. De ser aseksuelle ut, disse bødlene. Ja, de gjør det. Du kan jo se det på brystdannelsen da, hvis de har store bryster. Ja, det jeg mener at du ser ikke om de har ikke bryster eller hofter. Å nei. Bødelkvinne da. Hva bestiller bødelen når han eller hun går på restaurant? Pass. En henretters middag. Ring! Ring! Jeg tar en fra Spandexander. Hei, Spandexander. Hei, Spandexander. Hørte om den gangen Jesus var med på svømmekonkurranse? Aldri hørt om. Han vant på walkover. Det var en kristen line. Det derfor kristendom bare juks. Han jukser også I svømmekonkurransen med Jesus. Han var jo juksepetter også. Han var det. Han juksa mye. Jeg har lyst til å ta en her fra nok en kristen line, faktisk. Det fra Jølle Kølles one-liner spikkeri. Hei, Jølle. Og denne her, her må man legge godvilja til, men jeg synes den blir så morsom hvis man legger godvilja til, at den må vi nesten ta. Hvorfor var Adam og Eva så tidlig oppe? Det vet ikke jeg. Nei, ja. De gikk med blader. Eventuelt morgenblader. Ja, det var morgenblader, da. Jeg skal ta en her fra D. Sten, og da kan man jo bare si Hei, D. Sten! Han skriver hvem på Stortinget mest hissig. Er det noen som vet hvem som mest hissig på Stortinget? Eller FRP, tenker jeg. Ja, han venstre, han... Nei, ikke venstre, FRP. Sponheim, ja. Nei, feil. Aggressiv Jensen. Eller lespe aggressiv Jensen. Da. Nei. Hun her visst nok ikke lesbisk, altså. Det en vits I seg selv. Vi skal ta den her fra... det din tur, Bjørte? Ja, men bare ta en du. Ja, det fra gutta på taket. Hei, sånn. Hva bruker cowboyen mot svettelukt? Jeg visste ikke at de brukte den helt tatt. Nei.
Rodeodorant. Skal vi se hva sa du nå? Rodeodorant! Jeg kommer inn her fra Flora Paint. Ja. Hva heter badevakten i Kautokeino? Det var en badevakt. Ja, hva det heter. Nei da. Jo, det sant, det sant. Ja. Vi tar en liten runde med Batman-vitser, eller? Ja, kult. Ta de Batman-vitsene. Det fra Horatio Kane. Horatio. Horatio skriver, hva kalles Batmans yngste barn? Jeg vet ikke. Krabatman. Og hva heter stille finansministeren i Thailand? Heter Batman han også? Ja, heter Batman han også. Og jeg har en Batman til her, altså. Ja, det var det siste. Ja. Sølge Batman, tok du den? Ja. Greit. Da tar jeg fra Magnus Skorpion, hva kaller man toaletterommet til Batman? Jeg vet ikke. Batrom. Åleis! Jeg tror alle har fått sin dose. Ja. Tusen hjertelig takk for alle som har bidratt til One-Liner-spalten i dag, og beklager til dere som ikke har fått deres One-Liner på lufta. Det behøver ikke å bety noe som helst, det. Oh, nei, nei, nei. Nei, nei, nei. De kan være kjempebra, ja. Men de kan også være dårlige. Jeg kommer tøff låt, altså. Ja, dette Manfred Mann's Earth Band. Blinded by the light. Ja. Radioresepsjonen på P3. Det var Duffy med Rain on Your Parade, og før det Manfred Mann's Earth Band. Ikke det, det er øt. Øt. Det må si det. Med låter, hva heter låter, Bjørte? Blinded by the Light. Ja. Den er opprinnelig laget av kanadiske Bruce Springsteen. Ikke... Fra hans aller første plate noensinne. Tore, dette her, ikke gjør det mot deg selv. Nei. Nei. Selv om du tror, eller trodde en gang at Bruce Springsteen var fra Kanada... Så er ikke gjør med det nå. Jeg synes Tore viser en ekstrem selvironi her, ja, som jeg ikke har. Nå viser jeg også at jeg lyver ikke om at det fra hans aller første plate. Nei. Greetings from Asbury Park. Det okay. lover jeg. Det er greit. Det er jeg helt sikker på. Er England med i EU? Det får være opp til EU å avgjøre. Oi, og det har det nok også vært. Ja, vi skal lese opp navnene på de som skal få være med på julesessions onsdag den 17. desember. Dette blir et nytt fast innslag. Nei da, det blir ikke det. Nei. Det tar litt tid dette. Vi skal lese opp 10 av vinnerne, 10 av dere som blir lest opp nå. Dere får da ha med dere en kompis eller en kompanjong. Mm. Og vi leser opp et navn, og så går vi i sirkel. Ja, jeg begynner med å lese opp den første som skal få være med på julesessions. Det Stine Reksten. Ikke klappe for alle. Ikke Reksten. Og hun skal gi et gavekort fra Bodyshop. Oi, det jo veldig bra da. Ja. Da går vi med klokka, så da må det bli meg. Ja. Jeg leser opp... Ellen Storeng. Hun skal gi gavekort, kinokort. Kinokort, ja. Gavekort, kinokort. Ja. To stykker. Anne-Katrine Vestby. Hun skal gi klippekort på Cinemateket. Ja, ja så det blir litt... kan de fattige gå på Cinemateket. Anne-Katrine Vestby, det var interessant navn. Morsomt. Jeg går til neste, det Erik Sørgaard. Han skal gi en kjempefin radio. Fantastisk. Kult. Da skal jeg lese opp neste. Det Pavel Valenkevich, sikkert. Valenkevich, ja. Han skal gi gaveteppe og tøffler. Gaveteppe, altså, og tøffler. Ikke gavetøffler, men gaveteppe. Det sikkert ikke teppe, altså tøffler. Ja, det det sikkert teppe og tøffler, som gaveteppe trukket sammen her. Helge Bodugård, han skal gi akebrett, og vedkommende som skal være med, skal gi gavekort på kinobilletter med popcorn og drinks. Ja, det hele. Så det Øyvind Skjærvold, som skal gi en pakke fra apoteket med masse fine kroppsting i. Hei, Øyvind. Hei, Øyvind. Hei. Jeg leser opp Jenny Olaisen. Yes. Jenny Olaisen. Yes. Hun skal gi julekittpakke med julesede, hjemmelagde pepperkaker, servietter, stearinlys, brente mandler og en liten sweet surprise. Alt nydelig innpakket med rød sløyfe. Alle fortjener litt ekstra kos supert. I jula. Yes. Jeg leser opp Bjørn Terje Pei. Bjørn Terje Pei. Terje Pei, eller? Bjørn Terje Pei. Han skal gi gavekort på frisør. 500 kroner. Det jo fantastisk. Det bra. Da kan du fyre på håret da, vet du. Og så det Anne-Mette Søviknes. Hei, Anne-Mette. Som skal gi... Ros, eller? Tore. Det ikke nødvendigvis. Hva skal du gi? Skal vi se? Gavekosmetikk. Nei, kosmetikk. Kosmetikk og litt ekstra til damerskjerts jente.
Du, men dette her er ikke tull. Alle dere ti får ha med dere en kompanjong til julesessions onsdag den 17. Og dette kommer også til å bli offentliggjort på våre nettsider i løpet av dagen. Så yes. det bare å glede seg til det. Kult. Tror jeg blir en fin aften. På mandag skal vi trekke 10 nye vinnere, og det skal vi også gjøre på tirsdag. Så gå inn og meld dere på PC-sessions og fortell hva dere har lyst til å gi til Fattighuset her i Oslo. Det var så... Så langt julesession. Ja, vi skal til en låt som heter I'm not gonna teach your boyfriend how to dance with you, og det er Black Kids. Snart er det singer-songwriter, eller en stund til. Det. Ja, det en liten stund til. Ja, faktisk. Jeg har møtt Bruno ja. Før det. Ja. Dette er radioresepsjonen på P3. P3. Hallo, det Steinar. Ja, så Det selveste smultbollekongen som raper i mitt øre. Altså, jeg har aldri spist smultboller, jeg, altså. Whatever, whatever. Du, kan jeg få snakke litt grann med brutteren, a.k.a. Bjarte Pul, a.k.a. det utvalgte folks beskytter? Nei, Bruno, Bjarte i møte nå, han. Yes, det vel et sånn et bønnemøte, det da. Du, når han ferdig, så sier han kan hente meg nede på legevakta. Ja, det skal jeg gjøre. Ok, du, Bruno. Det ikke noe å bekymre seg for kukken, jeg bare litt grann kvesta, men jeg på bedringens smale sti nå. Ja, jeg bekymrer meg ikke, for å si det sånn. Jeg skulle bare ut og hente noe gryn på en Ching Chong-restaurant ute på Lørnskog. Mm. Men faen, den guken, han nekta å betale meg penger jeg skulle ha for å beskytte den gule ræva hans. Ja, når jeg tenker meg om, så det vel politiets oppgave å beskytte folk, ikke deg, Bruno. Ikke tenk så jævla mye, Steinis. Bare la de hjernecellene dine få hvile seg stille og rolig i translettet sitt, så skal du se at du klarer deg så bra, du. Ja, greit. Nei da, så var jo planen å ta den lille restaurantjævelen i mine armer og riste litt folkeskikk i han. Men i det jeg tok tak i kesamkonglene hans, så kommer det faen meg 4-5 barbeinte ching-chong-menn med stokker og sverd og la meg i bakken og dro meg ut på køkkenet mens de hylte og skrek som en flokk kåpe fjellgeiter på krekk. Ja, så du fikk bank da, eller er det du sier? 1000 poeng til professor Sagen. Går du videre? Jeg skal si deg det. Altså, bank var faktisk bare forretten. Du, så kjørte de en kjøttkrok i hver av skinkene mine, og så heiste de meg opp under taket på kjøkkenet, og så slapp de faen meg inn 2 kjøtere som ikke hadde sett mat på de siste 30 døgn, og de beista, de hoppet jo som faen for å få en bit av meg. Mm. Men ble det noe på bikkja da? Interessant, kukken. Interessant at du tenker først på bikkene. Jeg skal gi deg terningkast 6 etter ditt empatiske følelsesliv. Men for å svare på spørsmålet ditt, så fikk de med seg faktisk 1,5 øre, 1 pekefinger og diverse kjøtt fra begge leggene mine. Den grei, Bruno, men jeg skal si at du har ringt deg. Men du så flamberte de påskenøttene mine også, da. Ja, kult. Kult? Ja, de slapp deg fri til slutt, gjorde du ikke det? Ja, til slutt da, men det har jeg lenge... Ja, kult. Jeg skal si at du har ringt deg, Bruno. Men jeg... Fint det, hei. Nå hører du på P3. Name var det med Alphabet Love i radioresepsjonen, og Bjørte har stukket en gammel krøllete finger i været, ja. Og du skal få ordet, Bjørte, vær så god. Jeg prøvde egentlig å rette han ut, men... Ja, du klarte ikke. Nei, men jeg ble så fascinert når jeg så i VG at han har 6500 DVD-filmer ja. Av Name. Da økte det så mange DVD-filmer. Ja, det helt sykt. Du tror ikke at det finnes 6500 DVD-filmer? Det var ikke det jeg mente i det hele tatt. Jeg synes 10 bare... av Orions belte eller noe sånt. Og ja, at han har fått promo-varianter av vennene sine for eksempel. Nei, det så ikke sånn ut. Det så noen bilder der, og det var så ut som man hadde sånn... Det er veldig vanskelig å se på en hel plate eller DVD-samling og se om du kan se dubletter hvis de er plassert på forskjellige steder. Mm. Det er meget vanskelig hvis ikke de skiller seg ut. Men hvis det var for eksempel da, hvis det var 100 forskjellige DVD-er, eller ja, da kan man begynne å se et mønster. Ja, ofte. Man kan ane det, men det er veldig vanskelig å se helt klart om det er... Kall meg gjerne naiv, men jeg tror han har 6500 forskjellige DVD-er. Jeg tror det er kanskje en som går igjen. Ja, en, jeg er også med på det. En kanskje. Ja, kanskje en jente som har glemt det når han har vært på besøk eller noe sånt. Ja, ikke sant? Men hvis jeg har en jente som har glemt en DVD hjemme hos meg, så teller ikke jeg. Har du jente på besøk? Jeg synes det var det du sa. Ja, altså, jeg vet ikke om du... Jeg mente noe siktet det til Jørgen Johansen, ja da. Ja, altså, så for meg... AK-name. Ja. Så for meg så ville det vært helt utenkelig at jeg kunne ha en jente på besøk som kunne ha glemt... Ja. Nei, hvis jeg skjønner... Nei, men hvis en jente eller gutt hadde glemt en DVD hjemme hos meg... Har du små gutter på besøk? Jeg orker ikke. Hvis nevøen din for eksempel har glemt igjen. For eksempel nevøen. En Disney-DVD eller et eller annet sånt. Så ville jeg aldri regnet den med i min samling. Jeg har ikke talt med i den. Vil du det? Når du låner DVD av meg, regner du de da med som de... De er mine til jeg leverer det tilbake. Jeg eier den DVD-en. For hvis du mister livet,
så får jo vi de DVD-ene. Vi leverer jo ikke de tilbake til dine pårørende. Ja, men det har jeg tenkt på. Er det sant det? Okay. Det er sant, ja. Så hvis at hva skal jeg gjøre da? Gå, altså komme da til altså, begravelsen din, så vil jeg ha faktisk noen DVD-er jeg som hører tilhørt. Ja, gå til min grav. Kan du ta det? Er foreldrene, kan du ta det? Er det greit at du tar det? Eller skal jeg bare beholde? Jeg tror det er enklest det, her å beholde. Hvis det var Band of Brother-boksen eller et eller annet sånt, så vil jeg, du skal levere det tilbake. Kunne du lagt til graven da? Ja, og eventuelt. Som en siste honnør, så du kan ta med deg til himmelen. Jeg kaster ikke Band of Brothers-boksen til Bjørte opp i graven, altså. Det hele scenen en gang til. Du trenger jo ikke det, for du har jo på Blu-ray. Ja, ja. Så akkurat den kunne du kaste akkurat, i graven. Eksempel, ja. Et eksempel. Ja, et eksempel da. Helt helt hypotetisk at Steiner skulle låne den boksen av meg. Men ja. Kult det. Du har laget en sang. Du skal vise ja. Platebransjen i for alle at det å lage musikk er sårenkelt. Ja, jeg har laget en sang om fredsprisvinner Martti Ahtisaari. Mm. Han har vært mye blest om i det siste, og jeg tenkte jeg skulle lage en litt sånn neppe og rolig låt. Derfor så passer det ikke å kalle den Martti Arefarti, som jeg egentlig først hadde tenkt. Mm. Men nå tror jeg den bare skal hete Martti. Ja, det heter bare Martti. Det synes jeg er bra. Men tror du at du kommer med denne sangen til å sette platebransjen skikkelig på plass? Det ja, kanskje noen i platebransjen vil bli satt skikkelig på plass. Det er jo hensikten med spalten. Ja, jeg tror ikke alle i platebransjen, i hvert fall ikke internasjonalt, vil bli satt på plass av denne sangen. Den norske, søte lille platebransjen blir satt på plass. Ja, i hvert fall noen i, altså, i sånn independent labels og sånn vil bli satt litt på plass, tror jeg. Det er godt å høre. Kirkelig kulturvaks, det kanskje? Ja, de er ganske tight. Etablert. Ja, de tror jeg tjener ganske mye bra med penger, faktisk. Tror du det, du? Vi får jo kollekt i tillegg, da. Oi. Ja, jeg tror vi skal ta Nothing Else Matters før jeg setter i gang. Så vi klarer å snakke ned da? Ja, vi klarer å snakke ned, tenner noen stearinlys, duftlys. Så vi skal slukke de andre lysene, for ellers er det liksom ikke noe hensikt. Nei, jeg kan ikke være naken i flombelysning foran sammen med dere gutter. Nei. Men slukke lysene du bør ta. Yes, det skal jeg. Ja. Dette er radioresepsjonen på P3. It's such a funny sensation to be. We go down. Chelsea morning. Time to love is blue. Hey! Singer, songwriter. Sånn, kan du ta den nå, du? Ja, jeg kan den nå, ja. Det faktisk ganske lett. Ok. Ja, det vel egentlig bare for meg å sette i gang. Det, dere gutter har fått bedt om å være med på refrenget. Det har jeg fått bedt om. Og det skal dere få lov til. Husk å synge rent, da. Vi skal prøve. Jeg skal gjøre alt jeg kan. I like måte. Sangen heter altså Martti. Skal du ha klang på? Ja, klang med, hva skal jeg si? Noe sånt? Hei. Batti. Ja, hva skal jeg si? Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Er det litt lite klang, eller? Jeg synes jeg var med. Skal holde det der. Ja, det fint, ja. Ok. Så vant du altså første premien, endelig var den din. Du står med pokalen i hånda, hvordan føler du det nå? Var det virkelig verdt det? Martti, Martti, Martti Ahtisaari. Fredsprisen, fredsprisen går til Martti Ahtisaari. Takk for alt du fikk til i Namibia og Indonesia og tenk at en gammel finne mann er så flink til å megle mellom kranglende parter. Kosovo og Serbia var så fryktelig uenig, så kom du med din finske fornuft. Og nå går det så mye bedre der nede, nå snakker de sammen takket være Martti. Martti, Martti, Martti Ahtisaari. Fredsprisen, den har du fått, Mr. Ahtisaari. I kveld er det fest med stor fint besøk, med Scarlett, Michael Caine og Diana Ross. Kos deg, Martti, ta deg et glass, men ikke for mange, da kan kvelden bli pinlig. Martti, Martti, Martti Ahtisaari. Fredsprisen, en verdig mann, ja, heia Ahtisaari. Men ikke la all oppmerksomheten gå deg til hodet. Det tusen konflikter å ta tak i, Martti, for vår verden skjør, vår verden skjør. Forventningene til deg enorme. Vi tar siste refrenget, eller? Ja. Er du klare?
Marti, Marti Ahtisaari. Fredsprisvinner, en verdig mann, ja. Hei Ahtisaari. Fantastisk. Nå visste du virkelig den norske musikkbransjen hva det egentlig de driver med. Bare juks og fanteri. Ja, hvis dere, ja, det synes du var litt ironisk der, kanskje, Tore? Ja. Men jeg likte refrenget best, hvis du kan si det sånn. Ja, men, det litt trist, skal være litt trist. Ja, men dette var, det var noe sårt over refrenget, jeg er enig i det. Men den var, hvis jeg kan begynne med det negative, så... Jeg er veldig lurt vanligvis, nå skal jeg tilbakemeldingen. Begynn med negativ, og så... Jeg synes det var litt lang, men så synes jeg... Ja, det var lang? Det var så lang? Ja. Par minutter, tenker jeg. Men egentlig så jeg, tror jeg at det den første sånn rene dokumentarsangen jeg har hørt, eller sånn reportasjesang. Ikke noen følelser i mobilt, heller, bare en ren handlingsreferat av hva som har skjedd og hva som skal skje i Nobelprisutdelingen. Altså, jeg tar ofte utgangspunkt i Wikipedia når jeg skal lage mitt låtmateriale, og det gjorde jeg også denne gang. Mm. Og der leste jeg om det med at han har vært å rydde opp i Namibia og i... Skal vi se? Indonesia. Jeg kan jo si så mye som at hvis jeg skal gi min tilbakemelding, ja. Så vil jeg si at rent melodimessig så har du gått et skritt videre fra der du har vært før. Og da mener jeg et skritt opp. Ja. Det jeg føler at du må jobbe med nå er overgangene mellom vers og refreng. Ja, for der synes jeg det ble passe kunstig. Det var som to helt forskjellige låter, og det begynte en ny låt som var mye lysere enn den andre, men som lignet veldig i melodi. Og så veldig dumt at vi finiste, altså, veldig dumt at vi finiste bort det som jeg tror var bridgen. Dere som finiste. Ja, ja, absolutt. Det var bridge, det. Nei, det var ikke det. Begynte på et eller annet helt i slutten der, som var et nytt tema. Ja, for det var jo på en måte for å vise at det håp og glede, og selv om det mange konflikter i verden, så det fortsatt... Det tok litt av, liksom. Ja, det skulle liksom ta litt i slutten. Så du ble bare ivrig da, det var ikke bridge? Nei, det ikke, altså, kan ikke ha bridge på slutten. Bridge skal liksom knyte ting sammen. Ja, det skal så. Det var en sluttbridge. Konklusjon eller en epilog i sangen. Ja. Jeg synes det var veldig spennende forsøket. Jeg synes det var veldig interessant, ikke minst, og kreativt. Så jeg, også var det en opplevelse. Det var en opplevelse av en eller annen. Det håper jeg det var alle som hører på også. Men du får en råsterk internasjonal treer av meg. Okay. Ja, du får en knallsterk, knallsvak norsk treer av meg. Ja. Er det en Nobel-treer, eller? Det er ikke Nobel-treer. Ok, greit. Det er en Nobel-tor. Ok. Så er det en norsk treer. Knallsvak. Ja, ja. Yes. Jeg tenkte det var liksom dagsaktuelt da, det var litt kult. Ja, ja, men bra det. Bra, det er ikke tvil om at det var. Nei, fy søren. Jeg får liksom ikke noe for det da. Jeg kunne trukket opp kanskje noen prosent. Ja, du fikk jo en Nobel-terning. Nobel-terning fikk ja. Da skal vi høre Manic Street Preachers og If You Tolerate This, Children Will Be Next. P3. Dette er radioresepsjonen. Marti, Marti, det sitter seg sett så Marti, Ahtisaari. Det veldig trist. Ja, fryktelig trist. Ja. Og det jo ikke noe trist begivenhet i utgangspunktet, selv om krig og uenighet veldig, veldig trist. Men Finland litt trist. Klokt, Finland er trist. Se på alle de massakrene de har på skolene sine der. Kanskje han skal prøve å rydde opp litt hjemme før han drar ut og prøver å ordne opp? Ja, det paradoksale med Finland jo at de har visst nok et flott utdanningssystem, samtidig så skyter de hverandre i disse utdanningssystemene, og det er stadig vekk. Stadig vekk. Ja. Vi nærmer oss slutten i radioresepsjonen i dag. Og Bjørn Paul Kjøstheim synes at det har gått ganske bra i dag, synes du ikke det? Ja, jeg synes nesten vi har vært oppe på en femmer i dag, jeg. Ja, vi har vært oppe og lukta på femmeren. Jeg hødde den i det. Ja, jeg henger meg på den. Det har vært en femmer-terning. Nobelfemmer. Ja, faktisk. Nå skal vi stikke fingrene våre inn i en sjokkrullett, og den velger ut en tilfeldig resepsjonist som får støtt. Den som får støtt blir skutt med shotgun MP5-en. Dette er rutine. Nå var det meg i dag! Yes! Det første gang på 2 uker. Første gang på 2 uker. Jeg tror lytterne synes det gøy. Åh, endelig! Akkurat nå liksom de verste blod... Du må synge Marti Ahtisaari mens du blir skutt. Marti, Marti, Marti Ahtisaari! Shit! Shit! Ja, godt gjort. Vi runder av med Kings of Leon og ønsker Kenneth Torkil velkommen etter oss. I morgen er det filmpolitiet i vår sendtid. Vi tilbake igjen på mandag, og husk å melde deg på julesessions, og du kan vinne plass der, altså på onsdag, neste onsdag, onsdag den 17. Last ned podcast, nrk.no/rr.
Gå inn på nettsidene våre og se minidokumentaren om fellesbildet. Det så mye aktivitet rundt oss, og det blir nesten kvart. Vi sier takk for i dag, vi. Ha det bra! Ha det bra! Dette er radioresepsjonen på P3. Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.